undersøgende matematikk. På bakgrunn av studien Enhancing Students Mathematical Beliefs and Intervention Study har vi tatt utgangspunkt i hvordan strategier for problemløsning kan øke elevenes motivasjon for læring i matematikk. Motivasjon er viktig for all læring. Timene og oppgavene på skolene må oppleves som relevante for elevene. Gjennom arbeid med gode problemløsningsstrategier som elevene selv bruker aktivt, skapes det bedre matematisk forståelse som vil gi faglig selvtillit. Faglig selvtillit vil igjen skape motivasjon hos elevene, og dette vil føre til økt læring. Her serien de 5 punkter viser en strategi eller en model for, hvordan man kan arbejde med undersøgende matematik, som vi mener er motiverende. Blyanten. Da er det spissen, der er targetgruppen. Det er som lærere som leter etter nye ting og vil endre sin undervisning. Støtte, det er de som vil endre, men vil ikke være første. De ser opp til spisser og er klare når de ser at de gjør gode ting. Stammen, det er de som ikke har tid, men kan bli engasjert hvis spiss og stamme får tid med de. Og viskelær, det er de som ikke vil endre noe, og kanskje jobber imot endring. Vi ønsker å være spissen på blyanten, og ønsker at vi skal ta denne veien videre. De av dere som har lyst kan lese artikkelen om du ønsker å fordype det. Bestemmer vi oss for å gå for undersøkende matematikk, må vi sørge for å engasjere hverandre. Vi må lage en ressursbank med opplegg som vi kan bruke, og vi er mest av alt nødt til å stick to the plan, sånn at vi sørger for at vi får gjennomført det vi skal.